episode av Simjournal i 2012. Dette blir sikkert et fantastisk år som 2011 var. Denne episoden skal egentlig fokusere mest på den nye Simjournal som er åpen nå for alle. Vi skal ta litt dykk inn i siden og vise de store funksjonene som kommer den nye siden. Vi skal snakke litt om The Sims 3 rampelyset og The Sims 3 soverom og bad som kommer nå snart. And let it shine just on the night like the 4th of July. 'Cause baby, you're a firework. Come on, show 'em what you're worth. Make 'em go as you shoot across the sky. Om The Sims 3 i rampelyset. Helt ny info, nye bilder har blitt lagt ut av Sims 3 i rampelyset. Du kan se bildene her nå. Gå inn på simjournal.com for å se eller lese ny informasjonen. Du kan klikke på The Sims 3 i rampelyset for å få også enda mer informasjon. Helt litt, skal vi ta litt om magikarrieren. Du kan nemlig kjøpe en sånn mystery box som du kan bruke når du fremfører dine magiske triks. Du kan stikke sverd inn i denne boksen, og det skal da ikke, det skal ikke personen inn i boksen bli stukket. Men hvis du er uheldig, så kan du bare stikke simmen som står inn i boksen, og personen vil dø, eller simmen vil dø. Dette er en helt ny dødsmetode i The Sims 3 i rampelyset. Vi får bare vente og se hvilken farge dette spøkelset får. Og så er det ny info om sangerkarrieren. Og så er det en ny ting, en ny funksjon som blir avslørt, Simfest. Jeg vet ikke om det blir noe annet navn på norsk. Men det er en sånn konkurranse, en sånn talentkonkurranse, der alle kan delta innenfor akrobatikk, sanger, DJ og da magiker. Og kan konkurrere med andre folk i nabolaget. Da går jeg på simjournal.com for å lese mer om dette. Soverom og badstash, som kommer snart. 10. januar, altså på tirsdag, så vil vi være på livechat med produsenten Jennifer Lane for stashpakker. Hun vil svare på spørsmål på privat Skype-samtale med oss fra Simgoody. Så hvis du lurer på noe, så kan du spørre oss på vår Facebook-side, eller sende oss en mail på alexander@simgoody.com, så vil vi besvare spørsmålene. Du kan også poste disse spørsmålene under stashpakker i det nye forumet. Så skal vi love deg at dine spørsmål blir besvart. Ja, da tenkte jeg vi skulle starte med å gå litt en omgang rundt på nye Simjournal. Så da kan jeg bare bli med meg inn på scenen her, skal jeg ta og vise dere litt. Hei, da vil jeg starte med å si velkommen til helt nye Simjournal. Her ser dere hovedsiden. Vi kan begynne med en gjennomgang av siden. Først på toppen her kan du klikke på logoen for å komme på hovedsiden. Når du holder over disse knappene her, så kommer det flere lenker under, som du ser her, som du kan trykke på for å komme på forskjellige sider. Da er det for Sims 3 og Sims 2 og nedlastninger. Hvis du trykker på nedlastninger her, så kommer du til hovedsiden. Her kommer du til Sims 3 nedlastninger, og det som kommer bak her igjen, det er da for Sims 3, og så kommer det Sims 2 nedlastninger her borte. Så kan du trykke på Sims 2 her. Og så er det sånn hjelpside. Og så er det innstillingen dine på forumet du kan klikke for å stille inn. Så under her, eller her oppe, så har vi knapper til Facebook, Twitter og YouTube. Og så har vi en slider som går her, som viser litt forskjellige spill og sånn. Så du kan klikke for å lese om de forskjellige spillene. Her kommer det små sånne annonseringer og sånn. Hvis du klikker på de her, så kan du kjøpe da Sims 3 i rampelyset og soverom og bad. Og her borte er det litt reklame for å betale regningen vår. Oppe til høyre her, den følger deg når du går ned på siden. Det her kommer til de forskjellige tingene i forumet.
Altså her kommer det til veggen din på forumet, her kommer det til meldingen dine, og her kommer det til kommentarer eller varsler da. Og her kommer det kjente nyhetsbildet, altså alle nyheter som blir postet kommer ned av her. Du kan trykke på like, twittre det, og så kan du printe det, og så kan du trykke her for å få Google Plus-knappen. På venstre siden her kan du logge inn til forumet. Det vil alltid vises sånn, for at den kobler ikke helt med forumet, så du får ikke vist opp brukerinformasjonen der. Så hvis du er logget inn i forumet, så kan det vise at ikke du er logget inn her. Her er avstemning. Her kan du stemme generelt på hva du syns om siden, og vi kommer til å legge inn nye hver eneste måned. Her kommer Facebook, og så er det generelle lenker som er hovedlenker liksom, på siden. Og så kommer Sims 3-spill, altså først tilleggspakker, stashpakker og så spesialartikler, som for eksempel da vi prøvde Sims 3 Kjæledyr i København. Så kommer Sims 2-sider, og så kommer litt forskjellig om The Sims. Så er det nyheten nedover, og så kan du klikke deg for eldre innlegg, og så er det bare fotoen her som viser forskjellige logoer, og at vår copyright da. Vi kan kanskje begynne med å vise en Sims 3-side, vi kan begynne med å vise i rampelyse-siden. Her er da infosiden om The Sims 3 i rampelyset. Her er litt generell info, kommentarer, og så her kan du også like og twittre. Så er det forskjellige sånne tabs som viser forskjellige ting av spillet. Her blir lagt ny info hele tiden. Vi har nettopp lagt masse ny info. Så det er bare å gå inn og se, og det er album her. Du kan klikke på bildene for å få dem i større format. Du kan også gjøre med alle bildene. Og så kan jeg vise dere litt på hjelpsiden, og hvordan du kan få hjelp og sånn. Her er da forskjellige spørsmål som vi på en måte har svart på da, for at det skal være enklere for deg å finne deg rundt på siden, hvordan du installerer Sims 2 og Sims 3-filer, og litt sånn generelt om nettfellesskapet vårt. Så kan vi kanskje bevege oss over til forumet. Hvis du klikker på den her, så kommer du direkte til forumet. Og forumet ser sånn her ut. Nå er jeg logget inn som administrator. Her er alle, hva skal vi si, trådene. Vi har for alt av spill og alt mulig. Alle nyhetene som postes på forsiden, det kan jeg ta og vise dere nå. De postes også i forumet. Så når jeg klikker på tittelen her, så blir jeg sendt videre til forumet, og her kan jeg da kommentere på innlegget her, og da blir det en kommentar. Og innleggssiden ser sånn her ut. Vi har valgt en litt grønn lys farge her, og en mørkeblå, for at det skal bli lettere å lese. Jeg synes det er lettere. Og her ser du rankene, de forskjellige buttonsene du får når du skriver en viss mengde innlegg. Jeg er administrator, og så har jeg enhjørning, for jeg postet over en viss mengde innlegg. Jeg skal ikke avsløre hvilke statuser du kan få, men det får du bare se etter hvert. Og så viser du hvor mange innlegg jeg har, hvor jeg bor, og hvilke spill jeg har. Og så advarselbarometer. Hvis du går inn på alle for eksempel Sims 3 i rampelyset, da kan du klikke på nyheter her. Så får du alle de siste nyhetene om Sims 3 i rampelyset, da kan du kommentere og sånne ting. Og så er det VIP-forumet. Det er kun for VIP-medlemmer. Så her kan de som er VIP skrive og sånne ting. Og her vil det holdes konkurranser som bare er for VIP-folk og deles bilder og sånn. På siden her er det siste statusoppdateringer. Og nylig opprettet emner, og siste filer. Og så har vi Facebook her. Og så alle nedlastninger som er lastet opp, kommer i de her innleggene. Det er ikke noe underforum her. Så det er ikke noe ryddig her, men det er bare for å liksom ha et arkiv på alle filene da. Og så VIP-launch. Det er kun for VIP-medlemmer. Her kommer det eksklusive ting som bilder og sånn, og link til VIP-forum og ja.
Litt sånn som er kun for VIP-medlemmer. Og så har du medlemslista. Her kan du gå inn og ja, trykk på medlemmer og bli venn med dem og sånne ting. Så er det nedlastninger. Her på forsiden så vises det fremhevede nedlastninger, nye nedlastninger og høyest rangert. Så er det mest nedlastede filer og største skapere. Og her er kategoriene. Under Sims 3 så har vi simmer, hus, kjøp og bygg, dyrebutikken, teksturer, mønstre, lagen sim, verdener og mods. Og under der igjen så er det enda flere kategorier. Det er familie, generelle simmer og kjendiser, og sånn er det under hver eneste kategori. Sims 2 har ingen underkategorier. Jeg tenkte ikke at det var nødvendig, siden det kanskje ikke er så mange som lager nedlastning til Sims 2 lenger. Men hvis det blir en del, så kommer jeg til å lage underkategorier og rydde opp i det. Nederst her viser det statistikk over filer og sånn. Så vi går inn på en fil jeg har lastet opp. Her kan jeg skrive litt om fila, legge til hvilke spill som trengs, og hvis jeg oppdaterer til en ny versjon, så kan jeg skrive om hva som er nytt. Og så er det bilder, som jeg har valgt å laste opp. Og her nederst til høyre hjørne så blir det også skrevet copyright til SimGoody. Og så kan du trykke på last ned, så får du lastet ned filen, og du kan kommentere. Og så er det chatten. Vi ser om det kommer seg inn. Her kan du chatte med andre medlemmer på siden. Hallo kan jeg skrive. Jeg kan sette en smiley. Vi har veldig morsomme smiley fra The Sims 3. Skal jeg vise dere en som jeg synes er litt kul da. Den her liker jeg. Ja, så her kan du chatte med andre medlemmer. Også på abonnement. Her kan du kjøpe abonnementer som du kan abonnere på. Det er bare å gå inn og se mer på det. Skal vi se om det var noe mer jeg skulle vise. Her kan du trykke for å vise nytt innhold. Hvis du trykker her så får du opp en sånn meny og alle trådene, fellesskapet og nedlastninger. Her kan du søke. Du kan klikke her for å velge hvilke du vil søke i. Her kan du skrive ny status. Her får du varsler, og her får du meldinger. Så du kan trykke her for å komme på profilen din. Du kan laste opp egen bakgrunn. Her har jeg lastet opp en jeg liker. Du kan til og med lage egen banner her på bakgrunnen. Her kommer siste status, litt om deg, ryktet ditt, og litt forskjellig. Og så litt informasjon, hvilke spill du har, nettsider og Skype og sånne ting. Og så er det statuser. Her er hvilke statuser jeg har skrevet, så kan du kommentere og like de. Så er det hvilke venner jeg har. Jeg har ikke noen venner akkurat nå da. Og så hvilke emner jeg har skrevet. Og så innlegg jeg har skrevet. Og så filer jeg opplast da. Så sånn er det. Og helt nederst på siden så vises det statistikk over antall innlegg. Hvor mange medlemmer vi har og nyeste medlem. Og hvor mange som har vært online på en gang. Og så viser det statistikk over hvor mange som er online akkurat nå da. Og det tror jeg var det for den gangen her. Vi kommer til å oppdatere med mer plugins og flere funksjoner etter hvert. Men det her er det vi har nå. Vi håper dere kommer til å trives godt på siden. Og dere kommer til å diskutere så busta fyker. Vi ser veldig frem til at dere kommer inn og registrerer dere. Så gå inn på simgoody.com og registrer deg i dag. Så jeg vil bare takke for at du følger oss i denne helt nye episoden av The Sims Journal. Denne episoden fokuserte mest på SimGoody. Neste gang vi ser det, så har The Sims 3 i soverommet Ballad Stash kommet ut. Så da ses vi neste gang. Takk for at du følte oss.